I dag har vi med oss leder av Bastionen, Kristian Falkenberg. Velkommen til deg. Tusen takk. Du har jo fulgt Lyn hele livet. Ja. Kan du trekke fram ditt beste minne med Lyn? Skal vi ikke ta det? Det tror jeg må være egentlig det første og det siste. Det første var opprykkskamp mot Bodø/Glimt i 74, tror jeg. Må korrigere meg hvis jeg husker feil, men det var en veldig kul kamp. I snøværet i oktober på Ullevål stadion. Ble ikke seier, men ble uavgjort. Men så var det også den siste kampen, faktisk. Vi har hatt masse innimellom som har vært kule, men jeg synes det å være med på den opprykksfesten i fjor var veldig gøy. Hvordan er det å være Lyn-supporter i 2023? Det er litt som good old days. Det er mye mer giv i klubben nå. Vi merker at det er mye mer positivitet rundt Lyn, og media er med oss, og det er ikke så mye gnåling fra den andre siden av byen heller. Jeg tror at veldig mange ønsker at vi kommer tilbake der vi gjør hjemme. De siste årene, hva du sa til flest av våre supporter da? Opp og ned. Sånn er det å være Lyn og for meg litt supporter. Det står i det med alt det som hører av opp- og nedtører. Jeg tenker at det som skjedde med konkursen og hele den biten der, har jo vært med på å redefinere Lyn som klubb også. Mm. Så selv om det var krise og mange magre år, så har det kanskje gjort noe med skjebnen til Lyn, at den har blitt sterkere. Mm. Hva tror du om Lyn den kommende sesongen? Jeg tror vi fortsetter der vi slapp i fjor. Intet mindre. Jeg har trua på prosjektet Hartmann og Halvorsen. Mm. Jeg tror de gjør mye smart i å hente noen litt etablerte. Men også beholde stammen i det som er Lyngutter, altså fra akademi og kanskje førsteårs senior eller sisteårs junior. Superviktig kombo. Mm. Kan du si litt mer om hva du syns om den jobben som blir gjort her, både sportslig og administrativt? Jeg er imponert. Det er vel det beste ordet jeg kommer på. Selv om vi kanskje har fått bedre rammebetingelser nå de to siste årene med AS-et, så har det vært noen år hvor jeg vet det er mange som har jobbet 24/7. Ikke bare i Bastionen, men også i administrasjonen i Lyn. Det å jobbe i oppoverbakke, det gjør jo noe med deg. Du blir litt bedre rustet for dårligere vær. Og litt som jeg var inne på i sted, at jeg tror hele den prosessen vi har vært igjennom med litt ups and downs og ikke fått så mye tilbake, og pandemien, og har rykket opp og ikke rykket opp, ikke sant? Vi vant jo et år hvor vi ikke rykket opp. Det har gjort at den fandrevoldskheten, den har kommet litt tilbake i Lynånden, tror jeg. At nå skal vi ta med å vise resten av verden at vi hører hjemme i toppsjiktet. Har du en personlig favorittspiller på Lyn? Jeg har flere. Jeg har to som jeg håper fortsetter den fantastiske utviklingen som vi har sett de to siste årene. Det er Abo, Anders Bjørntvedt Olsen, og Randers. Gode eksempler på talenter som har blitt bedre i Lyn etter hvert. Det er godt å se at man kommer til Lyn og blir bedre. Mm. Så jeg har tro på at en av de to blir årets spill i 2023. Spennende å se det. Ja. Vi må snakke litt om Bastionen da. Hvor lenge har du vært leder der? Jeg har vært leder sånn i to perioder, og det blir vel snart 10 år i løpet av de 30 årene som vi har vært involvert. Jeg var med å stifte Bastionen i sin tid. Back in the days, og det er litt snart å tenke på at det er liksom en generasjon som er gått. Mm. Men også litt kult, fordi vi ser at i Bastionen så er det de som nå kanskje står frem og er mest ihuga og er flinke til å rekruttere og flinke på TIFO. Det er de som er yngre enn meg, og det er bra.
men det er en helt ny generasjon som fra Åsenberg, Blindern. Vi ser at det litt sånn stolthet i å være lydsupporter fra området, og det en stund siden vi har sett. Så det tror jeg smitter over også på hele Bastionen og på spillergruppa. Kan du si litt mer om hvordan det er å være medlem i Bastionen, både på og utenfor RFK-banen? Hvordan det har vært? Ja, hvordan det er? Jeg synes det kjempekult, og jeg har egentlig bare gode erfaringer med å være bastionær. En uheldig opplevelse som sitter litt i, det jo den Vålerenga-kampen på Bislett for et par år siden. Ikke bra i det hele tatt, men man kan ikke styre alle omgivelser. Det vi prøver da i Bastionen, det å når vi på tur og når vi representerer Lyn, at det skal være en positiv greie. Vi vet også at vi taper kamper. Jeg har ikke gjort det på lenge, men i seriesammenheng. Men man trenger ikke å trashe stedet for av den grunn. Det blir ikke noe bedre av det. Og så det noe med å støtte laget tytt og tykt og tynt. Vi vet at selv om det går skjeis en gang iblant, så gjør spillerne går ut for å gjøre sitt beste. Og det viktig også å ha den mentaliteten i bakhodet når man skal komme tilbake, fordi vi vet at det kommer nedturer, og da det viktig at spillerne vet at vi backer dem uansett. Jan Halvor omtalt Bastion som eliteserienivå. Hva tenker du om det? Godt å høre, og jeg helt enig. Fordi i år så sikter vi mot 1000 medlemmer i Bastionen. Får vi til det, så vi blant de 10 største i landet. Og det fra nivå 3. Som både kult og imponerende på samme tid. Og vi på god vei. Vi på snart 600 medlemmer i 2023. Har du en spesiell kamp du gleder deg ekstra til den kommende sesongen? Jeg gleder meg jo veldig til serieåpningen, da. Det må jeg si. Når jeg vokste opp, så var faktisk Larvik-turen ganske gode. Hadde landslagsspillet i keeperen vår, og det jo en stolt klubb egentlig fra gamle dager. Så jeg tror det kan bli utrolig gøy. Masse bastionærer på vei. Kommer flere busser fra Oslo, det mange som kjører. Og det nå folk sultne på seriepoeng igjen. Så det blir gøy, og jeg synes det har gjort det ser solid ut i forhold til de treningskampene jeg har sett i hvert fall. Har du noe cirka tall på hvor mange som tar turen nedover til Larvik? Jeg tror det blir et par hundre. Ja. Det blir bra stemning da. Og helt til slutt, hva ønsker du å si til deg som ikke har kjøpt sesongkortet enda? Løp og kjøp, det det beste vi kan gjøre. Det skaper litt forutsigbarhet for klubben at vi kjøper sesongkort i stedet for enkeltbilletter. Så det viktig, og det viktig å vise klubben at vi støtter dem på både hjemme og bortebane. Flest mulig kjøpe sesongkort er veldig, veldig viktig. Tusen takk. Kan jeg si en ting til? Selvfølgelig. En siste ting. En siste ting kom deg på kamp. Det ikke noe unnskyldning, og så kjøper du effekter. Du får kjøpt effekter på Vipps-butikken eller i sjappa. Vi ses. Vi ses.